Nå har vi lagd så mye søtsaker, så nå er det på tide at vi begynner å lage litt andre ting. Og da tenkte jeg noe som er helt naturlig og hører absolutt med til jula, det er jo forskjellige silderetter. Det jeg skal gjøre i dag er å lage en sennepsild. Da har jeg oppe i bollen tatt et beger med seterømme. Så tar jeg en skje med sennep. Veldig ofte så er det ferdig fileterte sild vi får kjøpt i butikken nå. Og da er det ikke annet å gjøre enn å bare skjære litt på skrå, synes jeg, for da blir det sånne delikate, fine sildebiter. Litt pepper tar vi. Og litt dill. Det vi må gjøre da, er bare å blande det lett sammen. Jeg fyller det opp i et glass. Og dette her er jo da også kjempemorsomme ting å gi bort i gave